What a wonderful world. What a wonderful world. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en helt ny video her på kanalen min. Hvis du ikke har hørt meg før, så heter jeg Tuva, og jeg har en Instagram-bruker hvor jeg poster bilder av bullet journalen min. Og denne YouTube-brukeren er egentlig bare en sideting til den Insta-brukeren, hvis det gir mening. Så hvis du har lyst til å følge med på det jeg driver med, så hadde jeg satt veldig stor pris på det om du gadd å gå inn og følge Instagram-brukeren min. I denne videoen så har jeg tenkt å vise dere hvordan jeg setter opp juni-setupet mitt i bullet journalen min. Før jeg begynner med selve videoen, så har jeg tenkt å vise dere hvilke produkter jeg bruker i denne videoen. Og som vanlig så bruker jeg mine Tombow brush pens, mine Panduro brush pens, både de basice og de i pastellfarger. Perlefargene jeg fikk til bursdagen min, svarte penner fra Stettler, en hvit penn fra Signo og en lineal. Jeg bruker også en litt rar pensel til å male med, men den kommer jeg mer inn på senere. Ok, så da kan vi hoppe rett inn i videoen, og det første jeg gjør er å gi dere en liten flip-through av forrige måned, siden det er det jeg alltid starter videoene mine med. Og som dere ser så har jeg satt opp et mål på hvilken karakter jeg ønsket å få på tentamen denne måneden. Og som dere ser så klarte jeg bare å nå målet i ett av fagene, som egentlig er ganske surt. Og jeg klarte heller ikke å nå så veldig mange av mine andre mål denne måneden, så det var ikke akkurat den beste måneden for å si det sånn. Og så å si hele måneden gikk egentlig med på å sitte og jobbe med skolearbeid hver eneste helg, hver eneste dag, 24/7 basically. Så jeg har ikke fått tid til å gjøre så veldig mye i mai, og det er også grunnen til at denne videoen er litt forsinket, fordi jeg ikke hadde tid til å jobbe med den i mai. Og da kan vi gå videre til å faktisk starte på juni-temaet mitt. Og temaet jeg har valgt for juni er regnbuer. Egentlig mest fordi jeg fikk noen regnbuefarger i bursdagsgave av foreldrene mine, som jeg har veldig lyst til å bruke. Men også selvfølgelig fordi at juni er Pride-måneden. Og regnbuetemaet symboliserer jo også Pride. Og det aller første jeg gjør er å tegne opp en regnbue sånn cirka over hele siden. Og i tillegg legger jeg til noen skyer rundt, fordi at jeg synes det ble veldig tomt. Jeg tegner også opp et hjerte, siden Pride-måneden tross alt handler om kjærlighet. Og med tanke på alt forferdelige som skjer i verden nå, så føler jeg at alle kunne trenge litt mer kjærlighet. Som dere ser, så har jeg begynt å fargelegge regnbuen. Og jeg bruker selvfølgelig de vanlige typiske regnbuefargene, som da er rød, oransje, gul, grønn, blå og lilla. Og disse fargene kommer jeg til å bruke ekstremt mye i denne videoen her, så dere kommer garantert til å bli lei av å se meg fargelegge regnbuer. Og bare for å gjøre tiden litt mer spesiell, så velger jeg å bruke perlefargene mine over tusjen. Og det er også det jeg kommer til å gjøre på alle sidene. Jeg kommer aldri til å bruke perlefargene alene. Rett og slett fordi jeg allerede har prøvd dem på et ark, og jeg synes fargen ble veldig svak. Så derfor føler jeg at det blir en bedre effekt hvis jeg har tusj under først. Og som dere ser så bruker jeg en litt rar pensel til å male med i denne videoen her. Og det er altså denne penselen jeg snakket om i starten av videoen. Og det som er så fint med den her er at jeg slipper å dyppe den i vann hele tiden hver gang jeg skal bytte farge. Fordi alt jeg trenger å gjøre er å klemme på håndtaket slik at det kommer vann ut til penselen. Fordi jeg har altså fylt opp håndtaket med vann på forhånd. Så hver gang jeg må skifte farge så bare klemmer jeg på håndtaket, og så blir penselen så ren. Jeg bruker for så vidt også et tørkepapir til å tørke penselen etter at jeg har klemt den i vann. Fordi det er ikke all malingen som forsvinner. Så sånn sett er jo ikke dette en perfekt løsning, men jeg synes likevel at det fungerer bedre for min del enn å dyppe den i vann hele tiden. Jeg tror ikke man kan se så godt på kamera at det faktisk glitrer av denne malingen, men i virkeligheten så ser man det i hvert fall hvis man lyser med lommelykt. Og da vil jeg si meg ferdig med forsiden min, og vi kan gå over til kalenderen. What a wonderful world. På kalendersiden så starter jeg som vanlig med å tegne opp selve kalenderen, før jeg skriver opp overskriften. Og i dette temaet så bruker jeg en litt rar font på skriften. Jeg er ikke helt sikker på hva man kan kalle den for en gang, men jeg prøvde i det minste å være litt mer kreativ enn å skrive det på samme måte som alltid. Deretter så tegner jeg en regnbue under kalenderen, før jeg tegner opp goalsboksen min. Og som vanlig så har jeg mål innenfor bullet journaling, YouTube, skole og generelle ting. Når jeg har gjort dette, så begynner jeg å fargelegge tallene i kalenderen min, og vanligvis så pleier jeg å bruke en farge på alle sammen. Men siden denne månedens tema er regnbue, så valgte jeg å heller fargelegge dem i alle regnbuens farger. Og så bruker jeg lilla til å understreke hvilken dag som har vært. Jeg velger også å fargelegge skriften min som om det skulle vært en regnbue. Jeg er litt usikker på om jeg egentlig liker hvordan resultatet ble, fordi det ble ikke helt sånn som jeg hadde sett for meg i hodet mitt, men det ble ikke helt forferdelig heller, så jeg lar det være sånn. Deretter så bruker jeg de samme fargene som alltid til å fargelegge regnbue,
regnbuen, og jeg bruker også akkurat de samme fargene til å fargelegge goalsboksen min. Og der vil jeg si meg ferdig med kalendersiden min, og vi kan da gå over på mood-trackeren min. What a wonderful world. Som vanlig så begynner jeg også her å skrive opp overskriften min først, og det jeg gjør da er å skrive mood i blokkbokstaver før jeg skriver tracker i løkkeskrift, hvis man kan kalle det for det. Deretter så bestemmer jeg meg for å tegne opp 30 små regnbuer, og det var faktisk ikke så forferdelig som jeg så for meg at det kom til å være, så det gikk egentlig ganske greit. For å fylle tomrom på toppen så legger jeg også til en sky i hvert hjørne, før jeg da skriver ned hvilken mood jeg har lyst til å tracke. Og som vanlig så tracker jeg moodene glad, sliten, helt ok, moody, trøtt og trist. Jeg velger også her å fargelegge overskriften min som en regnbue, og selvfølgelig så blir fargene jeg bruker til å fylle ut moodene mine med de samme fargene som er i regnbuen. Jeg blir ikke helt fornøyd med rekkefølgen jeg setter fargene i, så jeg bestemmer meg for å lappe over dem, hvis man kan si det på den måten, og tegne opp boksene på nytt slik at jeg kan endre fargen. Og siden juni allerede har startet når jeg filmer denne videoen, så kan jeg allerede fylle inn 4 av dagene, så da får dere også se hvordan jeg har tenkt til å gjøre det. Og også her velger jeg da å bruke perlefargene mine. Og disse perlefargene kommer jeg også til å bruke på hver av dagene. Så ikke bare på overskriften og pynten, men også på for eksempel 1. juni. Og der vil jeg egentlig si meg ferdig med hele mood-trackeren min, som vil si at vi kan gå over på habit-trackeren. What a wonderful world. Jeg lager habit-trackeren på litt samme måte som jeg lagde mood-trackeren, altså ved å starte med overskriften, for så å begynne på selve setupet. Og som dere ser så lager jeg overskriften helt lik som på mood-trackeren, bare med habit i stedet for mood, selvfølgelig. Jeg har fortsatt ikke funnet en mer kreativ måte å lage denne trackeren på, så den blir helt lik som i alle mine forrige videoer. Og for dere som ikke har sett de tidligere videoene mine, så lager jeg da denne ved å tegne en strek nedover som er 10 cm lang, og en strek bortover som er 15 cm lang. Grunnen til at jeg gjør dette er fordi jeg trenger 1 cm per vane, altså streken nedover må være 10 cm fordi jeg har 10 vaner, og streken bortover må da være 15 cm fordi jeg trenger en halv centimeter per dag. Når jeg har gjort dette, så begynner jeg å skrive ned vanene mine, og denne måneden så er det faktisk bitte litt forandring når det kommer til hvilke vaner jeg velger å tracke. Så de vanene jeg har tenkt å tracke denne måneden er altså å drikke vann, gå ut av huset, trene, spille piano, lese, se på noe, ikke spise godteri, poste på Instagram og snakke med noen. Og så har jeg også en tom rad hvor jeg ikke har skrevet noe, og det er rett og slett fordi jeg ikke har bestemt meg for hvilke vaner jeg har lyst til å ha der enda. Og som dere ser så har jeg også nå tegnet opp en regnbue som går bak trackeren fordi jeg følte at dette var en fin detalj på siden. Og jeg fargelegger da selvfølgelig også denne overskriften og regnbuen i regnbuens farger. Jeg har lyst til å bruke regnbuens farger til å tracke vannene mine også, men jeg føler det blir litt feil å bruke samme farge flere ganger, så for å finne en løsning på det så bestemte jeg meg for å bruke en lysere versjon av noen av fargene i tillegg til de originale fargene som jeg har brukt frem til nå. Så de fargene jeg da endte opp med å bruke var rød, oransje, gul, lysegul, grønn, lysegrønn, blå, lyseblå, lilla og rosa. Og også her har jeg da noen dager jeg allerede nå kan fylle ut, før jeg til slutt bruker perlefargene mine på overskriften og regnbuen. Og der vil jeg også si meg ferdig med habit-trackeren min, og vi kan gå over til spillesiden. What a wonderful world. Jeg er litt usikker på hva som egentlig skjedde her, men kameraet mitt ville tydeligvis ikke ta opp at jeg tegnet opp denne siden, så dere får ikke se meg tegne den opp. Men jeg regner med at dere klarer å skjønne hvordan jeg har gjort det bare ved å se på skjermen, for det er basically det samme som jeg har gjort i alle mine andre setup tidligere. Det eneste som er litt annerledes med det setupet her i forhold til mine forrige setup, er jo det at jeg har valgt at boksene mine skal være regnbuer, og det er jo akkurat det jeg driver og fikser nå ved at jeg fargelegger boksene i regnbuens farger. Og når jeg da har gjort dette, så fargelegger jeg også overskriften min i regnbuens farger, før jeg bruker perlemalingen min igjen. Og som dere ser så velger jeg å male alt på hele siden, i stedet for å bare velge ut noen få ting som jeg bruker den på, sånn som jeg har gjort på de forrige sidene. Og jeg velger også å lage denne streken, denne boksen, med en hvit penn denne gangen, i stedet for en farge. Og der kan vi vel egentlig si oss ferdig med spillesiden, selv om dette ble et veldig kort klipp. What a wonderful world. Og da kan vi gå over til en helt ny side for min del, for jeg har ikke hatt denne siden i noen av mine tidligere setup. Og dette er da altså en treningstracker. Og grunnen til at jeg ikke har hatt den tidligere er jo rett og slett fordi jeg ikke har trent før nå. Og den planen jeg da bruker i denne treningstrackeren, eller treningsplanen, er altså ikke min egen plan, fordi jeg hadde ikke klart å lage den selv. Men jeg har tatt den fra et av Chloe Tings sine workout shreds. Og den planen jeg har valgt å bruke er hennes Flat Belly Challenge. Og denne challengen skal jeg da følge i 30 dager. Og som dere ser,
så skriver jeg opp alle ukedagene over denne tabellen. Og grunnen til det er jo da at jeg hadde et håp om at jeg faktisk skulle starte 1. juni, men det fikk jeg ikke til. Så sånn egentlig så er det ikke vits i at disse dagene står der, fordi jeg følger dem ikke uansett. Men jeg vet ikke hva annet jeg skulle ha der, og jeg gidder ikke gjøre det om nå, så det får bare være sånn. Og når jeg er ferdig med å fylle ut denne planen, så skriver jeg også ned hva disse forkortelsene betyr nederst på siden, fordi jeg ikke fikk plass til å skrive hele navnet inn i ruta. Og så skriver jeg også ned Chloe Ting, fordi det tross alt er hennes workout-plan, og ikke min egen, så jeg skal ikke ta noe ære for arbeidet hun har gjort da. Og jeg har også linket til selve planen hennes nede i beskrivelsen, sånn at hvis dere har lyst til å prøve den ut selv, så kan dere gjøre det. Men i hvert fall så ser dere kanskje at jeg har begynt å fargelegge forskjellige ting i regnbuens farger. Og mens jeg drev og fargela det her, så ble minnekortet mitt fullt. Men som dere ser, så gjorde jeg ikke noe annet enn å fargelegge regnbuen. Og jeg brukte også perlefargene mine på de ulike tingene, og jeg prøver å vise dere det på skjermen nå. Men det viktigste dere egentlig trenger å vite er at jeg brukte den hvite perlefargen på hele trackeren min og overskriften, og så brukte jeg en og en farge på hver og en farge av regnbuen, sånn som jeg har gjort på de andre sidene mine. Og jeg brukte ikke noen perlefarger på Chloe Ting. Og der kan vi egentlig si oss ferdig med treningsplanen også, så da kan vi gå videre til ukesidene mine. What a wonderful world. Og som en forandring i denne måneden her, så har jeg faktisk tenkt å vise dere alle ukesidene mine. Jeg kunne egentlig gjort det i alle mine forrige videoer også, når jeg tenker meg om, men jeg var ikke smart nok til å tenke så langt. Og da har jeg jo også muligheten til å vise dere hvordan jeg lager goodbye-siden min, så denne videoen får da litt mer innhold enn de forrige videoene mine. Og som dere ser, så har jeg valgt å ha en regnbue bak overskriften på disse sidene. Og jeg har også begynt å skrive ned hva jeg har gjort på de ulike dagene som har vært i juni så langt. Og så bruker jeg selvfølgelig regnbuens farger til å fargelegge regnbuen bak overskriften, og også den lille regnbuen jeg da har tegnet nede i hjørnet her. Og i tillegg så har jeg også valgt å bruke en og en farge per dag, i stedet for å bruke den samme fargen på alle dagene, sånn som jeg vanligvis gjør. Og jeg har også bestemt meg for å bruke gullfargen min til å fargelegge punktene. Og dette er faktisk den eneste siden hvor jeg har valgt å ikke bruke den eneste perlefarge, så da kan vi vel egentlig si oss ferdig med siden allerede nå. What a wonderful world. Jeg har valgt å ikke filme at jeg tegner opp resten av ukesidene, men jeg har tenkt til å vise dere dem likevel. Så det her er altså da alle ukesidene mine for juni foreløpig. Det kommer selvfølgelig til å bli litt endringer på dem i løpet av ukene, fordi jeg legger til flere detaljer og skriver ned hva jeg har gjort og så videre, men det her er sånn de ser ut akkurat nå. Så da kan vi egentlig begynne på goodbye-siden min for juni, og for å være helt ærlig så er det ikke noe nytt på den siden her. I det hele tatt, den er nesten helt lik som forsiden min, bare at det er 2 regnbuer i stedet for 1, og jeg har droppet hjerte. Så det første jeg gjør er jo da å tegne opp disse 2 regnbuene som jeg snakket om, før jeg skriver Goodbye June. Og dette skriver jeg på engelsk. Jeg vet egentlig ikke helt hvorfor jeg gjør det, men jeg har gjort det i alle månedene før, så da fortsetter jeg med det. Og så tegner jeg opp et par skyer rundt bare for å få noen detaljer. Når jeg har tegnet ferdig hele siden, så bestemmer jeg meg for å bruke en lyseblå farge til å fargelegge skyene, og jeg bruker også regnbuens farger til å fargelegge begge regnbuene, selvfølgelig, men også overskriften sånn som vanlig. Og her velger jeg også å bruke perlefargene mine på hele siden. Og da vil jeg egentlig si meg ferdig med goodbye-siden min, og også da hele juni-temaet mitt. What a wonderful world. Jeg håper virkelig du likte denne videoen, og det hadde betydd utrolig mye for meg om du gadd å abonnere på kanalen min, og også kanskje like videoen. Og så blir jeg veldig glad om du gidder å kommentere hva du syntes om videoen nede i kommentarfeltet. Jeg blir glad for alle tilbakemeldinger jeg får. Og så håper jeg også at du har lyst til å følge meg på Instagram, og kanskje også sjekke ut Spotify-lista mi, hvor jeg legger til alle favorittsangene mine i løpet av måneden. Alt dette er linket til nede i beskrivelsen, sammen med alle produkter jeg har brukt i videoen, og da dette treningsprogrammet til Chloe Ting. Og så håper jeg du har lyst til å følge meg videre, slik at du også kan få med deg min neste video.